Vi har to metallprintere som tilhører instituttet. Det den her som både printer i metall, samtidig som den maskinerer. Så har vi en annen metallprinter som printer metalldeler på samme måte som en klassisk plastprinter gjør. Men det jo den her som vår stolthet, cirka 18 millioner kroner. Hva det som gjør den her unik? Jo, det det at den kan printe og maskinere samtidig. Man kan da også lage objekter med kanaler, hulrom inne i delen. Den ikke støpt, altså det printet, og alle hulrom og kanaler maskinert. Det gjør at de får en veldig god toleranse og et veldig glatt og fin overflate. Om det kjølekanaler, eller om det andre medier som skal renne i dette, så det med toleranser og finhet i overflatene viktig. Klassiske 3D-printede overflater, om det nå plast eller om det metall, gjerne litt grann rue. Sånn at man må da maskinere for å få den samme overflaten som man gjør i en klassisk sponfraskillende, en fres for eksempel. Så det mange muligheter med denne maskinen. Den unik i Skandinavia. Det som gjenstår, det å lære seg ikke bare å bruke selve teknologien, men å lære seg å vite hvilke deler man skal bruke det på, og også at man designer komponenter og deler for denne produkten. Hva det med miljøet i Narvik? Her vi står nå, altså en del av UiT i Narvik, som gjør at det dere som sitter på denne maskinen. Hvilke kompetanse og hvilke miljø det vi snakker om her? Vi snakker om et miljø som har jobbet mye med interaksjonen mellom menneske og maskin. Det her med intelligente produksjonsmetoder. Det å få optimale og optimaliserte produkter, både gjennom design og selve produksjonen. Vi har også miljøer som veldig gode på det her med logistikk og intelligent logistikk. Sånn at, logistikk og verdikjede og forsyningskjeder har vi jobbet med i mange år, men man begynte å se det at ja, nå det selve produksjonsdelen av logistikkjeden som det på tide å gjøre noe med. Og så begynner jo teknologien her, og den jo ikke billig, men den begynner å bli sånn at det kanskje interessant for bedrifter. Vi har jo et spesielt fokus på nordområdene, og dette med små og mellomstore bedrifter. Og de har ofte gjerne litt mindre produksjonsantall, det ikke mye masseproduksjon. Og da et sånn type verktøy som det her, eller tilsvarende, altså det med 3D-printing, da interessant for dem. Kunne bruke digitale lagre, det at man har et serienummer, en tegning med alt liggende digitalt, og så sier man, nei, nå trenger den, ok, da produserer vi den. Det kommer. Vi også, Forsvaret interessert i denne måten å tenke og gjøre ting på. Kanskje man kunne ha en form for beredskapslagre digitalt i skyen, og så i stedet for at det fare for at det blir bombet i stykker, så kan vi produsere det når vi trenger det. For nå snakker du om fremtiden, for dette en relativt ny teknologi. Ja, det her å kunne 3D-printe metall og maskinere det i samme maskinen, det en relativt ny teknologi. Dette altså den maskinen som vi har snakket om. Hva det du gjør nå egentlig? Jeg og en kollega, vi driver med alt av produksjon her i labben, også med prosjekter til studenter. Vi bare 2 operatører av den maskinen her i Narvik, så det oss som fikk opplæring i dette her. Det høres ut som du gjør det med litt andakt og respekt her. Du har litt respekt for den maskinen her. Den maskinen kjempekomplisert. Så du bruker mye tid på den, og så det veldig mye å tenke på. Så før du skal lage for eksempelvis de delene vi så her, hvor mye tid har du brukt bak datamaskinen for å
Det nesten en måned opplæring for å få den i gang. Og så til å lage en sånn del, du må bruke kanskje nesten en dag til å lage program, og så en dag til å forberede maskin, og så etterpå printer du. Da må du komme hver 10. time, stoppe maskin, ta service på glass og rundt om, og så starter du den på nytt. Og så det også tar en dag å rengjøre og avslutte prosessen. Har du, og når du stiller en naiv journalist et naivt spørsmål, det som kommer ut av maskinen, det alltid det du hadde tenkt skulle komme ut? Ja. Til nå, det alt som vi tenkte på. Så hvis det blir en feil i den delen, så det fordi du har tenkt feil i forkant? Ja, vanligvis vi tar det med ro med den maskinen. Vi fortsatt i sånn læringsfase, så vi tar det med ro. Så vi snakker sammen med min kollega, så vi dobbeltsjekker, så før vi egentlig sikre det skal gå. Og så da får vi resultat vi tenkte på. Og da det en ganske fornøyd ingeniør? Ja, kjempefornøyd. Vi har jo masse leketøy å jobbe med, og vi har masse spennende prosjekter og veldig fint utstyr. Du var jo inne på fremtiden og noen visjoner for dette. Hvis du avslutningsvis skulle være enda mer konkret å se i krystallkula 10 år frem i tid, hva betyr dette for... Ja, du pekte på nordområdene særlig. Ja, jeg tror at 10 år kanskje litt kort, men jeg tror vi kommer til å ha kall det hubber eller steder i de litt større byene, altså noen type Narvik, Karstad, hvor det flere typer 3D-printere, så man kan da bestille produktene sine på nettet, komme med, eller få sendt de digitale informasjonen dit, og så får man produsert det lokalt. Så det lettere produkter, mindre materiale, lettere å transportere, gir et bærekraftpotensial her. Altså en fremtidsnæring for nordområdene, hvor akkurat Narvik og universitetsmiljøet her har et forsprang. Helt klart. Absolutt. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.